Da er det klart for en ny Thailand-vlogg. Det er 4. februar i dag, og klokka er 9. Vi har nettopp smurt oss. Jeg har spist frokost, og nå skal vi ut på stranda. Vi er nå på øya Koh Lipe, som jeg virkelig vil anbefale hvis du skal til Thailand. Det er veldig rart, men det er sykt mange som er i Thailand i år. Men alle drar til Koh Samui og siden der. Det skjønner jeg ikke helt, fordi det er best der på sommeren. Og så er det best i Phuket og nedsida der nå, når det er vinter i Norge. Så folk drar på feil plass til feil tid, ser jeg, men kanskje folk ikke vet det. Det er jo greit vær, men det er her det er best på tida her på året. I hvert fall. Så vi har nå flyttet side på den øya her, og skal være her i en natt til. Vi har vært her en natt. Ja, vi har vært her 3 netter totalt på øya her. Vi likte det så godt at vi måtte bare boke flere netter. Og den er veldig populær, fordi alt var fullboka, men vi var heldige. Men nå skal vi i hvert fall på en litt sånn hemmelig strand, litt sånn godt gjemt strand, som vi fikk anbefalt av en som heter Iris. Så får vi sjekke ut den kamera, og rikker ikke jeg å ha den på stranda i tilfelle jeg får sånn og drit i det. Så det blir telefon og GoPro. Snakes! Rommet vi har fått. Ok, her i gangen. Fint, bra speil. Titt hei. Her er jeg noe jatsi-bord, eller noe? Åja, stilt seg opp her. Og se på badekaret. Her skal vi bade. Og så har vi badet innpå der. Som også var veldig fint. Oi! Går det bra? Tobias tror jeg har noen feber eller noe. Hun er litt syk. Klokka er nå 3, og vi har suttet i bil og i båt i alt for mange timer. Så nå drar vi i bassenget. God morgen alle sammen. God morgen far og mor. Good morning YouTube friends. Good morning YouTube gang. Er det tirsdag i dag, tror jeg? Det er da tirsdag 6. februar. Jeg vet ikke om jeg vlogget rommet i går når det var fint, eller ryddig. Men vi har nå sjekket inn på Anana Ecological. Heter det? Jeg vet ikke. Noe sånt. Og da fikk vi oss et sparom. Men det var veldig, veldig fint hotell. Det er nok det fineste vi har bodd på hittil, og frokosten, helt ærlig, har vært litt sånn skittig i andre plasser. Men her er de alt. Men nå har vi spist frokost, og vi skal gjøre oss klart til å gå ut. Vi er da forresten i Krabi. Her har vi aldri vært før. Første inntrykk av selve byen var litt sånn Granka-vibe, fordi for det første, jeg trenger ikke å møte på så mange norske. Og når de stopper deg på gata, så begynte de å snakke norsk. Her er folkene som jobber i sånne dressbutikker og sånn. Da drar jeg til Granka hvis jeg vil ha Granka-vibe. Så her i Thailand så hadde jeg heller dratt til Phuket enn Krabi. 100%. Men veldig gøy å sjekke ut Krabi, for jeg har aldri vært der før. Så i dag så skal vi på en longtail-båt på øynene rundt Krabi. Og det skal vist være veldig fint. Så det skal dere få an på. Livet smiler!
Oi! Wow! Å nei, ok. Hvor ikke det blir jo sønder da? Nei, vent. Vent, ok? Det blir jo på meg. Vent, jeg tror det. Oi! Understand that we get one chance, one chance.